God aften og velkommen til Naturmagasinet. I kveld, dinosauruser. Jeg har i studio sittende ved siden av meg en elg. Unnskyld, fru en elg. Frøken. Frøken, en elg som en ekspert nei, på... Nei, nei, nei. Hva? En elg, ikke en ekspert. Nei, jeg sa at frøken, en elg var en ekspert, ikke en elg. Ja. Ja, jeg sitter her, Havlund. Det sant at jeg med i dette program. Nå vel, frøken elg. Jeg mener... En LG. De har en ny teori om dinosauruser. Ja, hør her et øyeblikk, Havlund. Kan jeg bare få lov å si at jeg har en ny teori om dinosauruser? Ja, akkurat. Og det er? Hvor? Nei. Hva er teorien? Hva er teorien? Ja, hva er den? Min teori, det vil du kanskje spørre. Ja, jeg spør. Du vil kanskje det, ja. Du vil altså spørre meg om min teori som tilhører meg og min. Vel, den teorien som jeg har min, og den min. Jeg vet den din, men hva er det? Hvor? Teorien som jeg har min. Ja. Den teorien som jeg har følgende. Teorien av en elk. En for Nora, teorien ikke av en elk. Ja vel. Denne teorien som min lyder som følger. Klar? Teorien av en elk. Min teori som følger. Alle dinosauruser tynne i den ene enden, og så mye tykkere på midten, og så mye tynnere i den andre enden igjen. Dette min teori. Som min, og den den også. Det var alt, var det? Ja, Havlund. Vel, det ser ut som din teori har truffet spikeren på hodet. Ja, og den min, altså av en elk. Takk for at du ville være med i programmet. Gleden min. Norges nye min. Det har vært veldig hyggelig å være her hos deg. Åpnet forrige uke. At jeg fikk lov til å fortelle min teori. Ja, tusen takk. Og besøke deg i studio. Åpnet forrige uke. Ja, jeg har en annen teori. Ikke i dag, takk. Som min andre teori. Kutt ut! Denne teorien Hold kjeft! Altså disse to teorier som jeg har, og som mine. Hvis du ikke holder kjeft, så skyter jeg deg. Mine to teorier som jeg eier.